Jeg har forsket på langtidssykemeldte innvandrerkvinner med kroniske muskelsmerter. Og jeg har hatt et spesielt fokus på hvordan de erfarer og ivaretar sin verdighet. Og da har jeg gjort deltagende observasjon på to mestringskurs for folk med kroniske muskelsmerter. Og da har jeg vært sammen med innvandrerkvinner på to kurs da, som har foregått en dag i uken i 20 uker. Og etter det så har jeg gjort individuelle intervju med hver enkelt av kvinnene. I Norge så er det 17% innvandrere, mens i Oslo er prosentandelen 34. En høyere andel av innvandrerkvinner har kroniske muskelsmerter enn innvandrermenn. Og i Europa har innvandrere høyere forekomst av muskelsmerter enn innfødte europeere. Og årsaken til det kan være den kronglete og utfordrende innvandringsprosessen eller migrasjonsprosessen som mange innvandrere erfarer. Også det å være langtidssykemeldt eller i en prosess hvor en har vært syk og skal tilbake igjen i arbeid, kan oppleves uverdig. Både på grunn av sosial stigmatisering og på grunn av eksklusjon. Så viser det seg at i helsevesenet så skjer det òg at folk opplever uverdighet, men gjennom verdighetsskapende holdninger hos helsepersonell, som bl.a. empati, innlevelse, respekt og det å bli sett og forstått, gjør at sårbare pasientgrupper kan oppleve at verdigheten likevel blir ivaretatt. Det jeg har sett i min forskning, er at langtidssykemeldte innvandrerkvinner med kroniske muskelsmerter også opplevde uverdighet eller krenkelser. Både på arbeidsplassen, i hjemmet sitt og i helsevesenet. Men samtidig så var det sånn at de opplevde både å ivareta og å bli møtt med verdighet. Både i familiene sine, ved omsorgsfullhet og godhet i familien, gjennom deres eget selvbilde, gjennom religiøs tro, og ved å bli møtt med verdighet hos utvalgt helsepersonell. Og i tillegg så opplevde de kvinnene jeg intervjuet en stolthet ved at de klarte å være i arbeid, og at de ble økonomisk uavhengig, at de kunne sende penger hjem til slektninger i hjemlandet, og at de kunne bidra i sin familie. Ofte var det de som bar hele familieøkonomien, fordi flere av mennene deres var selv syke. På poliklinikken opplevde de også et sterkt fellesskap, og de opplevde å bli møtt og sett og forstått av de andre innvandrerkvinnene på det mestringskurset. I tillegg så opplevde de å bli møtt med omsorgsfulle holdninger fra utvalgt helsepersonell, og det å bli møtt med respekt, kulturell sensitivitet og innlevelse og kulturell forståelse, som igjen bidro til håp og til å oppleve verdighet.